Ja, dette var jo et trist syn, da. Se så grått og trist. Det er helt utrolig. Det er vegg til vegg. Skydekke. Vegg til vegg skydekke. Det var det ingen som hadde meldt, altså. Det var riktig nok meldt at det kunne komme skyer senere i uka, men vegg til vegg skydekke. Ja, dette blir ingen bra dag. Dette kan ikke bli noe bra dag. Vegg til vegg skydekke. Ærlig talt, altså. Det vil vi jo ikke ha. Vi vil ha sol, sol, sol. Vi vil ha høre sånn. Hallo, hallo. Dette er Meteorologisk institutt. Vi kan fortelle at regnen snart er slutt. Og det blir sol, sol, sol. Nå må vi høre om det er sol i strømmen nå. Morgen, her er været fra strømmen. Ja, det er en litt kjølig morgen, og ja, det skal nå bli rundt 12 grader da, men ok. Nattemperaturen har gått ned til 3 grader, kanskje opp mot 4, men jeg så det var 3, så i natt, så det er ok. Det blir kaldere, det går mot vinter. Men solen skal være oppe hele dagen i dag, og det skal ikke være noe særlig vind. Den ligger mellom 2 og 3, i toppen 4 meter i sekund. Og ellers så går solen og legger seg i kveld cirka 11 minutter på 7, var det ikke det? Jeg tar kanskje feil der i farten, men ok, ha en fin dag alle sammen, hei. Velkommen til en værrapport fra Merida. Jeg skal en tur ned i banken, men det er vel kanskje en litt for liten tur til at det går an å lage noe sånn for riktig videoblogg ut av det. Men værblogg, det kan det jo i hvert fall bli. Ja, det blåser mer enn hva vi er vant med. Det går sikkert an å høre på lydsporet, og det er relativt kjøligst der er det. Bare så litt over 20 grader. Jeg hadde jo egentlig tenkt å gå ut mye tidligere da. Men jeg måtte vente til temperaturen steg. Og det var rett og slett for kaldt til å gå til byen i morges. Men nå trenger ikke banken engang være åpen. For at det der er
orden på den nye avanserte minibanken min. Med alle funksjonene så er det greit nok det. Vi trenger egentlig ikke engang en åpen bank. Men det er nå fremdeles åpent. Jeg må jo si jeg var heldig med den forrige der. Selv om det hadde vært mye kjekkere å stått her, for eksempel, når det kom. Så var jeg litt uheldig med plasseringen. Men det går som sagt dessverre veldig, veldig få tog her foreløpig. Og det har de lovt at skal endres. Men som jeg viste i værbloggen i går, de har lovt det ganske lenge, altså. Ja, jeg er på toppen av byen på en måte, på Trottoderia. Banken og Plaza de España, eller Zona de Burger King, som jeg pleier å kalle det for nå, ligger jo rett frem. Ja, det er litt folk ute og går, det er nok så fullt ned i gågaden, ser jeg. Men der nede har vi jo filmet, så det er ikke litt så filmet noe mer av det. Ja, dette er altså det gamle Calatrava ferskvaremerket som ble nedlagt for, ja, det kan være et års tid siden. Det er i ferd med å bli bygd om til ferskvaremerket og mathall igjen. Jeg forstår bare ikke hvordan det kan gå. Det er jo ikke parkeringsplasser her. Ja, Plaza del Constitución og Paradoren i Mérida. Som visst nok skal være relativt dyr å overnatte på. Det skal visst være ganske ok, altså. For de som har råd. Ja, her ser dere gamle lokalpolitikammer. Det var litt koseligere det, enn det andre monsteret de har bygd nå. Så det er en kjerke, og så et museum. Et ikke alt for spennende museum. Men i mangel på noe annet, så tenkte jeg at vi skulle se det etter at vi har sett på været i Oslo. Men nå skal vi altså først få med været i Oslo. Reiterar el compromiso del gobierno. En el 2010 habrá AVE en Extremadura. Y por supuesto, Mérida tendrá... La prioridad es la alta velocidad a Extremadura. Yo voy a empeñar mi palabra en que si soy el próximo presidente del gobierno, el AVE sea una realidad y que llegue a Extremadura.
Men hola amigos, velkommen til en ny videoblogg. Ja, jeg går ut ifra at det er unødvendig å si at det er enda en dag med usett vanlig mye vind. Det høres sikkert godt på lydsporet. Og nede i hjørnet ser dere jo temperaturen. Den er ikke spesielt høy. Men i morgen kommer det regn. Så det er bedre å prøve å lage en videoblogg i dag. Så skal vi se om vi kan få til noe spennende. Vi må i hvert fall gå et stykke unna før vi kan starte. For vi har jo filmet alt i området rundt her fra før. Selv om det ikke er varslet regn i dag, så er det jo lov å hevde at himmelen ser truende ut. Jeg synes jo det. Ja, dette er bare en av Meridas mange bakgater som ikke nødvendigvis ser så voldsomt flott ut da. Men det verker så folk trivs i denne bydelen. Det er jo et veldig, skal man si, veldig, veldig lavt voldsnivå. Tempo, 20 minutter. Distancia, 1,26 kilometer. Det er nesten ikke eksisterende. De som har andre etasjen i disse byggene, kan jo ha det helt nydelig hvis de vil. Her er det en KTM-forhandler. Ja, han driver jo service på alle mulige typer sykler, men det er KTM som er det merket han forhandler. Og her finner vi gamle gode Gordo. Bar El Gordo, som dere gjerne husker fra industriområdet. Han har etablert seg her. Og det er noe vi egentlig har lyst til å prøve da. Se om det virkelig er han samme. Ja, vi har tenkt oss på å prøve to B-er. En bøkler og en bakkalav. Skål! Altså må vi si at vi fikk pesto refo her. Det er ikke akkurat det sunneste i verden. Men jeg er veldig, veldig fristet å spise en bøkler. Men det er så usunt. Dere skal få se et nærbilde. Det er virkelig sånn typisk Extremadura-mat fra den tiden de jobbet hardt på jordene. Og virkelig trengte mye energi. Så det er svidd griseflesk med franske poteter. Og ja, det ser gjerne ikke noe godt ut, men jeg må si at jeg synes det er utrolig godt. Det går an å få det til middag. Det var det en som var på besøk her som prøvde. Det tror jeg ikke han gjør igjen. Det kan bli for mye. Bacalao med tomat, det høres utmerket ut. Det skal bli godt. Den tallerken dere nettopp så med pesto refo inneholder sikkert en hele dagsrasjon med kalorier for en mann. Men det er helt uimotståelig godt, altså. I små mengder, vil jeg merke. Jeg spiser du mye av det, så får du virkelig vondt i magen. Bøklerøl var ganske bra. Selv om jeg foretrekker en vanlig krysskamp, det er selvfølgelig. Nå skremte du meg litt. Det er godt å starte med en salat.
salat med tunfisk. Det var en helt utmerket salatforrest. Og her kommer jo da hovedretten. Bacalao. Bacalao med noen skjell, ser jeg. Jeg vet ikke hva smak den har i venstre. Det får vi først å prøve. Skal vi se. Jeg skal vel prøve et stykke akkurat nå, tenker jeg. Vet du noe for langt mål? Ja, jeg vil gjerne ha litt salat, ja. Ja, jeg bare tenkte jeg skulle smake på fisken her først, ja. Eldre smak på et skall eller skjell, hvor smakte de? Veldig godt. Veldig godt. Fisken har en sånn liten anelse og tomatsmak. Egentlig veldig bra. Litt annerledes enn bacalaoen på Aludai, den er jo veldig spesiell, det er jo instruksjonen av taco, den oppskriften der, da. Så den er jo ikke like god som der, men dette var, nei, det var bra. Jeg må jo prøve et av disse skjellene, da. Vi må se hvordan det er. Ja, jeg var enig med andre, det var bra skjell. Kanskje litt vel mye marinade på, sånn at det skjuter litt av smaken til leveste sniglen. Men nei, det var veldig bra. Og da kan dere se om vi kan få et skarpt bilde et sted. Ja, det var ikke så lett. Ja, veldig bra denne bacalaoen. Været det begynner å bli, det begynner å bli se mørkere ut, så man får se hvor langt vi kan komme av gårde. Det går jo an å diskutere om denne fisken er kortreist. Den er jo da fisket i Norge, eksportert til Kina for å bli pakket i Kina, og så sendt tilbake til Norge for å bli distribuert til Europa, og har nå endt opp på bordet vårt her i Merida. Så kortreis er vel ikke ordet, men godt det var det. Ja. Det var en utrolig bra bacalao det, altså. Selv om jeg fremdeles foretrekker parkour sin oppe på alle dag. Og her er det en rasjon med karne kong til maten, ja. Potetene så jo veldig interessant ut. Det må jeg se. Det var det jo. Men det var veldig, veldig varmt og løpig. Det er tre kriterier for en veldig god bacalao. Nei, oppå seg, bacalao, sier jeg. Carne con tomate, altså karn, kjøtt med tomat. Det er jo en ting er kvaliteten på tilbehøret, som alltid er franske poteter. De var ikke helt ferske, men de var ganske smakfulle, så de får godkjent på dem. Og så er det kvaliteten på kjøttet. Jeg synes jeg aner litt flesk der. Det skal ikke være flesk fra karne con tomate. Ja, det var veldig lite det, så de får godkjent på det også. Jeg prøver et stykke til. Men den virkelige utfordringen er jo kvaliteten på selve tomatsausen. For meg så ser det egentlig ikke ut som tomatsaus, det ser ut en slags tomatpuré med vann. Det smaker vel omtrent som det gjør. Men altså, alt i alt så var det en god rett, men på grunn av sausen
på at poteten ikke var helt ferske, selv om de smakte godt, så kan han ikke få 10 poeng. Men, ja, det var noe godt uansett, det var det. Hvis du har lyst til å smake helt fantastiske kvannekom tomater, så skal du gå på en bar som ligger rett med siden av Tyrefekter-arenaen i Almendralejo. Han, det var en dag man ville ha det. Nei, jeg sier han. Tomatene på markedet i dag, de var ikke gode nok, så jeg kan ikke bruke de til tomatsausen. Så han tar det der med tomatsausen veldig seriøst. Åpner ikke bare en boks med tomater i. Men, som sagt, det var godt både det og de litt. De litt ikke helt ferske potetene. Nei, skål og la oss komme oss videre. Vet du forresten at han Tommy Risanger sier at da skal det bli ulovlig å drikke alkohol på YouTube. YouTube skal bli barnevennlig. Jeg vil anbefale å se den siste videoen til Tom Erik Risanger, DJ Tommy, på YouTube. Skål! Mens det fremdeles er lov. Ja, i hvert fall veldig, veldig mye mat. Veldig mye mat. Ja, vi skal jo ingen plass. Og det er jo, sannheten er jo at vanlig øl er jo bedre enn bøtler. Så jeg bestilte meg en med alkohol. Skål. Får vi se om det truer lengden på denne bloggen her. Egentlig er det vel mer å syne som gjør det. Jeg ser rett og slett ikke så trivelig ut rundt oss, men vi skal spise resten av maten, så skal vi se hva vi gjør. Om vi går videre, eller om vi bare avslutter. Ja, nå sitter vi nesten værfaste der på Café Bar El Gordo, den feite. Og veldig god mat. Jeg har ikke funnet ut om det er samme innehaver som drev den i El Prado. Se på palmene, hvordan de rett og slett beveger voldsomt på seg. Så vi er rett i nærheten av Bar Baltasar. Og himmelen er grå. Og hvis dere ser ned på bakken her nå, så ser dere at nei, det er utrivelig. Kort og godt er utrivelig. Men for å se, hvis det slutter, så lager vi mer av video, eller så går vi igjen. Men for å se. Jeg håper bare ikke at vi blir nødt for å ta taxi for å komme oss hjem. Det hadde jo vært kjipt. Det ville jo vært et nederlag. Ja, ja. Men la oss i hvert fall opp det vi har filmet til nå, uansett. Det ble jo ikke noe særlig godt da, men ok. Det får våge seg. Ja, dere ser en fyr med paraply. Dere ser to med paraply. Det forteller vel hvor gale det er. Vi har ikke hatt regn på så lang tid at det kjenner ikke igjen hvor ubehagelig dette er. Det har ikke regnet på så lang tid at det nesten er som en ukjent, ubehagelig følelse. Nei, jeg ser nok vanskelig for meg at vi skal klare å lage noe videoblogg i dag. Jeg tror ikke det. Det er rett og slett litt skikkelig utrivelig vær. Så for nøye oss med det vi har. Skål! Og nå kommer været. Og så kommer det en videoblogg fra i går, som kanskje ikke alle har sett.
Så kanskje du skal bruke litt tid på å se den. Jeg prøvde en sånn Duovision-greie i slutten på den. Ja. Jeg synes det ble litt sånn morsomt. Kanskje vi skal prøve å presentere andre ting som Duovision. Jeg går rundt mange forskjellige plasser i Duovision. Men dere liker det allerede, for det er så sin sak. Det er viktigst at vi liker å lage videoblogger med. Nei, dette var trist vær. Det ble en bra avslutning. Dere får ha en riktig, riktig god fredag og god helg. Det blir regn i morgen, og på søndag også. Så vårt del så blir det vaskedag. Nå kommer altså vær. Don't have any art, you're pretty much lost.